Nei, men jeg må ha festepistolen, jeg. Og så svarte vi akkurat, da. Fy faen, stritt. Og Ja, jepa en ku, nei, altså når jeg må ha festepistolen, ja da starter vi. Fy faen, dritt. Nei, det skal vi nå faen meg vinne. Fuck me, jeg har just got blown up. I mid. Bare en oppe. Død. Det var mange. Nei, nei, bruk ikke. God damn it, I was trying to do the same thing. Nei! Better død. Woohoo! Bra. Mercy just saved a bunch of people. Det er blassomt tilbake, rett om seg ikke. Hoppe rett på den, BAM! Det er faen her, Wiz. Åja! Han la det kom det, Maxi. Jeg tror vi blir dritlett, eller så skapte vi dritlett, eller så hekker jeg. Ja, det smeller i nøtteskale. Enten du vinner til å lage så taper du til en til trygt. The only one that died was him. GG guys. No, I didn't get gold. Nå må jeg faktisk beste pistolen da. Ja, men det rekker du fint. Cancel search. PC i den sao. Trudde vi kom inn igjen jo. Å, det var cancel, ja. Ok. Han er den mann. Faen meg Platinum-karakter da. Vi faen meg vinner lett. Og dæven for en dag later. Jeg har ulti noe, men noen over til meg. Nei, ingen som styrer. Åh, nei. Oi, gikk vi rett til boken. Meia, nice! Get away! Nei. Fuck, jeg har ikke tenkt det. Åh, så kjemme. Nei. Følger bort den her, den jo. Den er oppe her, jo. Fy faen, for en jævla leir. Åh, det er den, jo. Nice shot, man. De var ut. Nei, hva faen har vi fikk med deg? Bra, gutta. Skal du faen, hva dumt? Drepa meg, hun er dritbra. Meg er syk, hva hun har kommet med. Åh, meg, altså. Drepa så lett, jo. Og redan! Og så nå! Og jeg skal gå nå! Kan du hjelpe meg nå? Kan du dreppe deg over da? Skal vi dreppe da? Skal vi pula? Hora! Å, drepte de andre. Har du sendvål på seg? Hva faen gjør det? Det var ikke det. Nei, faen noe... Da? Reapers. Å, kjemmer meg. Reapers, kompis! Se meg, spawn-timer den der. Sweeper, sweeper. Sweeper den. Ingen teleporter, eller hva er det som skjer? Har du mange demoner? Jeg vet ikke. Lysi, lysi, lysi. Hva hadde spawnet nå? Faen! Herregud. Så kjem på gær nå, vet du. Ja, det var meg. Tracer, ja. Tracer, ja. Fort tilbake. Få dra og ta igjen turbøren. De har kompis. Bare AP-kompis. Det er Tracer, kjempe tilbake oss. Det er dem AP-kompis. Sara low. Sara low, ja. Jeg må hjelpe. Hjelpe. Bakkeri. Kjem nå. Jeg kjem ned i tårnet. Jeg har ikke hatt. Drabba, drabba. Jeg kjem med bastion. Å, nå må vi ta en bastion. Nå må vi ta en bastion. Ja, jeg har bastion. Ok, nice. Får ikke rønne eller dyr. Bra. Treppet her i mørke bra. Å, fara. Fake it all! Skjønt på, du sa han, så går jeg bare fremme med dyrtekten. Sakte. Så på en drepeng ut, Emilson. Jeg er bak av dem, hva ser du? Jeg er trevannelsen, jeg er litt overalt her. Jeg skal hjemme og svare han, ja. Fy fett. Punch av dem. Så jeg kommer til å spåne meg, ser du? Han ulta. Får du hva han er jorden nå, nå? Åh, jeg tror jeg hadde rolig. Jo, så. Jeg tror det følger meg egen gang, og så skjøter han på meg. Drepte seg selv nesten. Og så derfter jeg bare på meg. Ja, fin gravitonsøk.
Der, ja. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Åh, fy faen. Det var så mye sånn. Nei, første gangen jeg døde. Først er død. Saran, Saran. Ja, men herregud. Der vann jo vi igjen. Hihi!